Mitt stikkord er tvert imot. Tvert imot, det var det siste Henrik Ibsen sa før han sovnet inn. Og det var det første Svein Inge tenkte på da han åpnet protestfestivalen for 20 år siden. 113 år siden, Arbins gate, solrik maidag. Hushjelpen skyver persiennene til side og forsøker å muntre den dystre mannen i senga. Det ser ut til å bli en fin dag, doktor Ibsen. Han reiser seg opp i senga og sier snarere tvert imot. Og han hadde rett, for det var det siste han sa. Han sank sammen, og avisene kunne skrive nekrologer om den store mannen som hele sitt liv hadde gått på tvers og sagt snarere tvert imot. I et dukkehjem, i en folkefiende. Brann, ja, det er bare Peer Gynt som går utenom, og han er jo blitt den mest berømte. Myten om sørlendingen er at han er konfliktsky, og han skal ha det gildt og koselig nå som makrellen er kommet. Det blir liksom ikke noe tvert imot, bare av og til. Som da de bygde domkjerka midt i kvadraturen, de la den på tvers. Og der bar fru Olsen i 1963 sin ikke altfor rettvinklede sønn Svein Inge til døpefonten. Og han er det eneste mennesket jeg vet om som har vokst opp i en stall. Og det er ikke bare han som har brutt med klisjeen om det kristelige, forsiktige, sørlandske vesen. Knausgård kommer jo herfra. Frøken Tessem Høyby utagerte her. Kåre Valebrokk vanket her. Han bannet og drakk med begge hender. Og han sa stort sett, snarere tvert imot, til alle han møtte. Det er tøft og modig å være tvert imot, men lurt er det ikke. Nettrollene tar deg dypt ned i mørket. Akademia ler av deg for en tid, som de alltid har gjort. Kommentariatet er ikke et sted for politisk ukorrekte. Kjerka stengte ute de som var annerledes, før de til slutt kom inn og overtok hele greia. Men, jeg må minne om det, noen har holdt ut. Newtons tyngdelov ligger fast. Snarere tvert imot, sa Albert Einstein, for han hevdet at E er lik MC Jan. Går sola rundt jorda? Snarere tvert imot, sa Galileo Galilei. Er menneskene til for religionen? Snarere tvert imot, sa Jesus. Svart og hvit kan ikke leve sammen i Sør-Afrika, sa de. Snarere tvert imot, sa Nelson. Vi vet hva som er mellom himmel og jord. Snarere tvert imot, sa prinsessen. Hedninger og kommunister, pengepredikanter og åndemanere har ikke noe på samme scene å gjøre, mener de fleste. Snarere tvert imot, sa Svein Inge Olsen.